Til fredag så er det Osers. Håper du kommer. Aldersgrensen er 13 pluss. Ungdomsskole oppover. Dørene åpner klokken 8. Det blir sang og musikk fra Osers-bandet. Icebreakerne finner på litt morsomheter. Det blir bra folk, god mat, glede. Og finn det største daffetøyet du har. Det blir veldig bra. Sprit. Ja. Jeg hørte rykter om at Evang var tur i nå. Ja, du har sagt det tre ganger siden. Ja, vet du. Hei, hei. Så fin det er det, da. Takk for det. Slått på tinnstasen. Siden det er daffetøy, så må du komme i som illustrert. Hysj, malkoppe, One Piece, jobbet, etc. Jeg kommer, Sebastian kommer, Jonas kommer, Jesus kommer, Cecilie kommer. Ja. Og vi håper du kommer. Det blir skikkelig stas. Ja.